Vet du hva slags dyr dette er? Det er grevlinger. Grevling. Det er nesten som å grave det, vet du. Den lille graveren betyr det. Den har sånne fine, sterke forlabber. Og med de forlabbene kan den grave så jordspruten står høyt, og så forsvinner den ned i hullet ganske fort. Den har fin, tykk pels også, ser du. Den pelsen kan brukes til barbekost, visste du det? De går og snuser og kikker ned i bakken og roter ned i jorden. De kikker etter metemark, kanskje, eller noen insekter. Når den leter etter mat, så grynter den litt, akkurat som en gris. Å, som hun klør seg. Kan du klø deg så fort? Han klør seg ikke for at det er moro. Han klør seg dessverre fordi han har sånn loppetekke. Eller lusetekke. Og det er rart det. For han er så renslig. Når grevlingen lager seg et hy, så lager han ikke bare sånn et lite hull i jorden som han kan sove inn i. Neida. Han lager en lang, lang gang. Ofte 10 meter lang. Og så lager han flere ganger. Og det er for at det skal bli god luft i leiligheten hans. Og der hvor han skal sove, det er aller innerst inne i hiet. Og der roter han sammen mos og tørt løv og bregner. Og ligger godt og trygt der inne. Men jeg sa leilighet. Det er nesten som en leilighet. Han har dos også. Og den dosen, den ligger langt unna soveværelset hans. Helst vil han gå utenfor hiet og gjøre fra seg. Men hvis han skal gjøre det inni der, så går han i en gang langt borte fra der han sover. Og så lager han en grop, og så gjør han fra seg. Og så koster han masse jord oppå. For han vil ikke ha noen illeluktende ting liggende i leiligheten. Men så er det reven da, skjønner du, som er så lur. Reven, han gidder ikke grave så mye han. Så han går og sikter litt på det grevlinghiet. Og når grevlingen er gått ut, så lurer reven seg inn. Og vet du hva han gjør? Ja, han gjør akkurat det han gjør. Han gjør fra seg. Mange steder inne i hiet. Sånn at det blir ordentlig griste der inne. Og når grevlingen kommer tilbake da, så syns grevlingen at det er blitt så ufyselig der at grevlingen flytter. Og så kan reven flytte inn. Og grevlingen, stakkar, han må gå og finne seg et annet sted og lage seg en ny leilighet. Det er mange som sier at grevlingen er et skadedyr. Men det tror jeg ikke er sant. Han kan ta litt havre fra en åker sånn på sensommeren, det kan han. Og han er kanskje ikke så forsiktig når han vabber ut i havreåkeren. Men ellers så går han masse på musejakt og frosk og paddejakt og insektjakt og sånn. Men akkurat sånn på sensommeren, da får han lyst på noe annet. Plantekost, og der det havre. Og så er han glad i honning også. Og vet du, han har så tykk pels at han gjør ikke noe av det om vepsene og biene stikker han. Ikke om slangene biter han heller. Han er i grunn nok så fredelig av seg. Unntagen hvis noen prøver å komme inn i hiet til ham da. Og vil ødelegge hiet eller ta ham. Det er klart da forsvarer han seg. Det ville vi også gjort det. Og det er mange hunder som nok har fått reven pels når de har forsøkt å komme seg inn i et grevlinghi. Men ellers så går han der og rusler. Og snøfter og grynter og finner mat. Og noen ganger om morgenen kanskje du er kommet ut og funnet ut at søppelkassen din er veltet. Da skal jeg si deg at det er helt sikkert grevlingen som har vært der. Den har vært så sulten, og så har den hoppet opp i søppelkassen og veltet og snust og gryntet og funnet mat. For du vet, vi kaster jo alt for mye, så det er jo grunn bra at grevlingen går og undersøker av og til. Grevlingen trengs den, akkurat som alle andre dyr på jorden. Har du tenkt over det? At alle dyr som lever på jorden er nyttige for noe.
Denne filmen var laget av Johan Vestly, og det var Anne-Cath. Vestly som fortalte.